Nå hører det godt. Ja. Verdsetting av miljø. Jeg har forelest denne salen ganske mange ganger før. I et sånn introduksjonskurs jeg har i miljø- og ressursøkonomi på Halshøgskolen. Og da bruker jeg å ta et eksempel for å se litt bøtte med forskjellen mellom pris og verdi, som jo et sånn klassisk eksempel i lærebøken også, i mikroøkonomi. Nemlig å sette fram, jeg har ikke med det i dag, men da setter jeg fram et glass vann, og så har jeg en ganske stor diamant, fake diamant, vil du merke, men det vet jo ikke studentene. Og spør da hva de helst vil ha. Og da velger jo alle diamanten. Så sier jeg, nå lukker jeg igjen dørene her, og så kommer de ikke ut av dette rommet før om en dag, eller to dager. Hva vil dere helst ha etter to dager? Og da går de fleste for vannet. Det vel noen som fortsatt vil ha diamanten, men de aller fleste går for vannet. Og det klart, det to ting. Vi ser på vann. Vann er i hvert fall er gratis, og diamanten og har i hvert fall et glass vann her har en pris på null, og diamanten har en mye høyere pris, mye høyere markedspris. Men det klart, verdien for den enkelte da, etter å ha vært to dager, når det begynner å bli knapt med vann, så selv om det knapt med diamanter også, så går de fleste for vann. Så plutselig det noe som har en pris lik null, mye verdt for folk. Og det samme med naturen. Vi får mindre og mindre av den, uberørt natur. Og utgangspunktet så har vi allemannsretten, vi kan gå ut og nyte naturen. Betaler ikke noe for det, har en markedspris lik null. Men vi har vel lært å sette mer og mer pris på. Så det vi jobber med, eller en av de områdene vi jobber med innenfor miljøøkonomi på Handelshøyskolen, er å prøve å avdekke verdien dette har for folk, verdien naturen har for folk. Så jeg skal snakke litt om hvorfor vi priser natur, hvordan vi gjør det, og tenkte å gi dere noen eksempler. Og noen, som dere vil se, mange av disse eksemplene går jo på å spørre folk om betalingsvillighet. Så er jo da spørsmålet som man alltid får, at de kan jo si de vil betale millioner for å bevare naturen, men vil de da faktisk betale dette hvis de måtte? Dette er inngrepsfrie områder i Norge. De mørke grønne her, i 110 års perspektiv. 1900, som var veldig mye grønne, mye villmarksområder, definert da som mer enn 5 kilometer fra et tungt teknisk inngrep, som veier for eksempel, eller kraftlinjer. Mens i 2008, og det ser enda verre ut, hvis du ser i dag, så er det veldig lite igjen i Sør-Norge. Mest av det vi har er egentlig nordover. Og inn mot svenske grenser. Så det var 48% var inngrepsfrie områder. Nå er det godt under 12. 12 var i 2008. 12% av landarealet. Og det er jo, så er jo spørsmålet, har dette skjedd? Fordi at prisen på å bruke natur, bygge ut veier, bygge kraftlinjer, demme ned vassdrag, med de naturinngrepene det har. Det at naturen har null pris, og dermed har null verdi i disse økonomiske kalkylene, det at du reduserer inngrepsfrie områder, er det grunnen til at vi har hatt denne utviklingen. Og jeg tror noe av grunnen er nettopp at den har hatt null pris i disse økonomiske kalkylene. Så miljøet er jo et fellesgode. Først er tilgjengelig, så er tilgjengelig for alle eller de fleste av oss. Og den har ingen pris, og du får da lett et overforbruk. Og det at du ikke har noen pris på det, hvis du begynner å gå etter beslutninger som Stortinget har tatt, så kan du jo regne ut hva slags pris de har satt på naturen, om de har bygd ut et vassdrag, og de tjente 5 millioner per år av denne vassdragsutbyggingen, men den hadde negative miljøeffekter. Hvis den ble bygd ut, så var
så hadde man implicit sagt at verdien av de negative miljøkonsekvensene var mindre enn 5 millioner kroner per år. Var det et vassdrag av nasjonal betydning, så betyr det at hver person i Norge, det er jo rundt 5 millioner, var villig til å betale mindre enn 1 krone for å unngå de negative konsekvensene av vassdragsutbyggingen. Og hvis man går gjennom beslutningene, så ser man at det er veldig tilfeldig hvordan disse miljøgodene våre verdsettes. Og det vil jo medføre at få samme effekt da, veldig fort, at den kanskje tillegges for lav verdi. Det vel det vi egentlig har sett. Og spørsmålet da om de metodene vi har kan få tillagt den verdien som det bør. Jemfør hva slags preferanse folk har for miljø. Noe som et område hvor det brukes mye i dag er jo samfunnsøkonomiske analyser, nytte-kost-analyser av utbygging, også av vern, så utbyggingsprosjekt med miljøeffekter, så prøver man da å veie nytten for samfunnet i form av inntekter opp mot kostnadene for både investeringskostnader og drift og vedlikehold, men også miljøkostnader og utbygging. Og det finnes jo da veiledere for å gjøre dette her. Veileder fra Direktorat for økonomistyring om samfunnsøkonomiske analyser, og direktoratene, departementene har sine veiledere, hvor de også setter opp, delvis har verdier, enhetsverdier, både for helse- og miljøeffekter, basert på blant annet en del av de studiene som vi har gjort på Handelshøyskolen. Miljøavgifter, neste her. Miljøavgifter bør jo reflektere hva slags skade utslippet gjør på miljøet. Og miljøavgifter er i kroner, så skal man ha en riktig størrelse på miljøavgiftene. Og for å finne hva som er på en riktig størrelse på de, så må man vite hva skadekostnaden er på miljøet. I kroner. Det neste er med på bedriftsnivå. Det er noe vi har sett kanskje de siste 10 årene, dette med bedriftenes miljøregnskap, eller som det nå er det bærekraftrapporter, jemfør bærekraftmålene til FN. Der kommer det en del nye standarder nå, fra altså, internasjonale standardsorganisasjon ISO, reviderer nå sine miljøledelsesstandarder. Og i den ISO 14000-serien så kommer nå egne standarder på miljøkostnader med økonomisk vedsetting, nytte-kostnadsanalyser, og det startes opp et arbeid nå på grønne investeringer. Hva slags kriterier skal til når man skal vurdere grønne investeringer? Og så er det jo også mulig å bruke dette her innenfor en grønt nasjonalregnskap, korrigere nasjonalregnskapet for disse fellesgodene som ikke er tatt hensyn til der, sånn som miljøkvalitet. Og da kan man jo tenke seg å ha et grønt BNP, men det er jo ikke nødvendigvis at man gjør det i stedet for sånne satellitregnskap for miljøkvalitet og ressursregnskap som mange gjør. Men det finnes jo land som har grønne nasjonalregnskap, et nasjonalregnskap korrigert for endringer i miljøkvalitet og naturressurser. Og det siste her er jo med naturskadeerstatninger etter forurensningsulykker. Jemfør dette EU sitt Environmental Liability Directive. Og det er klart at når man går nedover her, så må man ha økt sikkerhet på det anslaget på miljøverdier. Fordi at når du kommer helt neder, så er det en eller annen selskap som faktisk skal betale den miljøkostnaden man kommer frem til med disse analysene. De områdene hvor det er brukt mest så langt er jo i samfunnsøkonomiske analyser og rett og slett å gjøre folk oppmerksomme på at miljøet også har en økonomisk verdi. Ja, dette er jo basert på tradisjonell neoklassisk teori, og det er klart miljøøkonomien, når jeg begynte med dette her for mer enn 25 år siden, så var dette et område som økonomene ikke så veldig mye på.
man hadde sine modeller, og det å kunne ta inn, prøve å verdsette disse fellesgodene liksom utenfor markedet i kroner og øre, det ville man ha seg frabedt og var veldig skeptiske til. Miljøvernerne, de synes også dette ikke var noe god idé, helt til man fikk en del studier som viste at disse naturverdiene faktisk var ganske høye. Og det litt sånn, er de høye nok, så ja takk, da tar vi det som et argument. For det kan jo brukes da i miljø, altså i argumentet for mer naturvern. Sånn at det er jo, måten man måler dette her på er jo da å si som så at du har en folk får nytte av det de kan kjøpe i markedet. Hvor mye du kan kjøpe i markedet er jo avhengig av prisene. Så alt du kjøper av klær og sko og matvarer og sånn, hvor mye du kan få er avhengig av hva det koster. Fordi du har en gitt inntekt, her inntekten din. Og så har du en miljøkvalitet gitt i dag. Og det vi spør folk om er jo rett og slett hvor mye er du villig til å gi opp av inntekten din? Hva er du villig til å betale? Hvor mye er du villig til å gi opp av inntekten din? Og få en bedring i miljøkvaliteten fra Q0 til Q1. Og fortsatt ha det like godt. Fortsatt være på samme nyttenivå. Da. Samme, ha samme livskvalitet. Og legg merke til her at her står det det er betalingsvilligheten for en marginal økning i miljøkvalitet. Altså det er en liten økning i miljøkvaliteten. Eller betalingsvilligheten for å unngå en liten reduksjon i miljøkvaliteten. Og det er jo nok noe som er litt oversett da kanskje i diskusjonen, fordi at vi prøver jo ikke å sette noe totalverdi på miljøet. Men det vi har jo et problem, for vi har jo et begrep som heter total økonomisk verdi, og det er jo fryktelig lett å misforstå. Tenk at ja, det må jo være totalverdien av miljøet. Men det er jo ikke det. Totalen spiller på at det er både at folk har både bruksverdi, det vil til å betale noe for en bedring i miljøkvalitet fordi de bruker miljø. Hvis du snakker om fiskebestander, så ville det være konsumerende bruk, så du fisker og spiser fisken. Det er ikke konsumerende bruk, så du har sånn fang og slipp fiske, du tar opp fisken, setter den ut, eller går og fotograferer fisken. Og du har noe som heter opsjonsverdi som går på at du vil til å betale noe for å kunne bruke miljøet i fremtiden, selv om du ikke har noen planer om det nå. Men i tillegg så er det veldig mange som ikke bruker disse naturressursene, som også er veldig opptatt av at de finnes. De eksisterer både for seg selv og andre i dag, og at de kan overleveres til sine barn og barnebarn. Og det er det som kalles for da ikke-bruksverdien eller passiv-bruksverdi, altså dette med bevaring eller eksistens og bevaringsverdien av naturressurser. Så totalen betyr at vi prøver å kartlegge både bruksverdi og ikke-bruksverdi. Hvis vi bare så på bruken av naturen, og det var verdt for folk, så ville man grovt underestimere verdien av disse verdien av naturen og miljøgodene. Og noe som har bidratt til det, den misforståelsen, er jo en studie, spesielt en studie, som jo så på verdien av Constanza og medforfatteren, så på verdien av alle økosystemene i verden. Og det er klart at det gir jo ikke noe mening. Hvis du da fant et prosjekt som hadde en større nytteverdi for samfunnet, men utrydde alle artene i verden og tok knekken på alle økosystemene, så burde vi gjennomføre det. Det er å sage over den greina du sitter på. Så, og den studien er rett og blitt oppdatert, har jeg sett. Og jeg synes det er litt skremmende at den studien fortsatt finnes der ute. Og det finnes en del studier som påberoper seg dette med at de har verdien av et enkelt økosystem verden over, eller alle økosystemene i verden. For det er det, disse metodene de er ikke egnet, for de har aldri tenkt å være det. Så det er nok litt av misforståelsen mot de som jobber i naturvitenskap, at
at man tror man finner totalverdien av miljøet. Man gjør ikke det. Det innebærer jo også at det er grenser da, for hvor store miljøendringer du kan verdsette med disse metodene. Dette konseptet med økosystemtjenester er jo det som har overtatt mye mer og mer for miljøgoder og miljøkvalitet. Og det innebærer jo at økosystemtjenester, økosystemet vår er tjenester som, som er til nytte for folk, det er definisjonen. Laget av naturvitenskapsfolk. Og nytte i den forstand at det gir oss disse grunnleggende livsprosessene, som dere ser oppe til høyre, at de gir oss både forsynende tjenester, noe som mat, hvis du så på fiskeressurser ville det være fisk, hvis du så på skogen så ville det være tømmer. Det gir oss regulerende tjenester for skog, så ville det for eksempel være karbonbinding i skog. Og det gir oss opplevelses- og kunnskapstjenester. For skog vil jo det være rekreasjon, friluftsliv, bevaring og eksistensverdi av arter. En stor del av artsmangfoldet vårt er jo knyttet til barskoger i Norge. Eller skoger generelt. Hvordan gjør vi dette her da? Jo, nå har vi en del av disse verdsettingsmetodene da. Noen er basert på hvordan folk verdsetter miljøet ved at de spørres i spørreundersøkelser. Det er disse nederste, disse her, oppgitte preferanser. Og det er der vi går ut og spør om betalingsvillighet. Og de kan dekke både disse bruksverdiene og ikke-bruksverdiene. For der kan man spørre både de som bruker naturressursen og de som ikke bruker den. Mens avslørte preferanser, de er veldig ofte da basert på de som faktisk bruker ressursen, men ikke alltid. Men de tar veldig mye av disse bruksverdiene. Og det er derfor man bruker disse, selv om man da vet at å spørre folk i spørreundersøkelser, man har jo dette uttrykket, så man spør, får man svar. Og det er man jo veldig oppmerksom på når vi gjør disse undersøkelsene, så det må jo legges opp på en sånn måte at du får sannferdige svar. Men økonomer liker jo stort sett å se på folks adferd, faktisk adferd ute i markedene, ikke ut fra bare modellene, men se hvordan de faktisk oppfører seg og gjennom sin adferd gi uttrykk for hvordan de verdsetter miljø. Og en måte er jo da reisekostnadsmetoden, å se på hva folk er villige til å betale i reiseutgifter for å komme seg til friluftsområder. Og da er jo ikke reisekostnaden i seg selv som er rekreasjonsverdien, om du vil, men det er det de er villige til å betale utover de kostnadene de har. Jeg kom nettopp fra et sånt nordisk møte på Island, og det store der, som i Nord-Norge, er nordlysturismen. Så klokka 10 om kvelden så var alle disse valsafari-båtene stappfulle av folk. De skulle ut og se på nordlyset. Det er jo en del lys i Reykjavik, så du må liksom litt ut på sjøen for å se det bedre. Men akkurat på torsdag kveld så var det veldig sterkt. Det er det faktisk fremover noen dager nå. Sånn at det var lett synlig midt i sentrum, hvis du gikk til en park. Og da hørte jeg var noen som var der og sa at, oi, why did we spend $100 doing this yesterday? For de hadde betalt 1000 kroner for å dra på denne. Så klart, jeg hadde ikke vært ute på dette her, så for meg, jeg hadde mye større det som jeg kaller konsumentoverskudd, for jeg hadde ikke betalt 1000 kroner. Jeg hadde veldig stort konsumentoverskudd, rekreasjonsverdi av å se nordlyset. Mens de hadde jo også det, men de hadde jo brent en del penger for å dra og se det dagen før. Så denne reisen, så er ikke det folk bruker, men det er det du er villig til å betale for denne opplevelsen utover det du har brukt. Det er denne reisekostnadsmetoden finner. Inklusive da denne inngangsbilletten vi må betale. Så er det dette med forebyggende tiltak. Hvis det er noe du kan gjøre for å forebygge, la oss si at du kan sette inn eller isolere bedre, og dermed unngå støy fra veitrafikken. Stillhet er jo et gode, et felles gode. Så er den kostnaden du da har ved å gjøre det, den kan si noe om hva du er villig til å betale, på en måte minst villig til å betale det dette forebyggende tiltaket gjør for å kjøpe deg stillhet.
Og så har du dette med kostnader med å erstatte oppe her, med å erstatte tapte goder, replacement cost, altså for eksempel da et våtmarksområde, skal se på verdien av et våtmarksområde, så har det en sånn en type regulerende økosystemtjeneste som den har, tillegg til å være altså stort artsmangfold, er at den har en rensekapasitet. Den renser vann. Så kostnaden å bygge et renseanlegg med tilsvarende kapasitet som dette våtmarksområdet, er faktisk en måte da å se på hva slags verdi har denne reguleringstjenesten. Det samme gjør vi jo med hva er verdien av bier? Det har jo gjennomført noen studier nå i det siste, og se på en tjeneste biene gir oss, er jo pollinering. Og lite, så er en måte å se på det, enten å se på hva er reduksjonen i matproduksjon hvis det er mindre pollinering, men husk at du bruker denne metoden her, kostnad å erstatte den tjenesten som biene yter oss, pollinering, så kan du se på hva koster det eller, å gjøre akkurat samme jobben, nemlig at hver enkelt av oss går ut og manuelt pollinerer. Og se på hvor mange timer du bruker på det, og gange opp med en timepris, så finner man fort ut at det er en fryktelig stor tjeneste som man ikke har tenkt over at biene yter. Nå gjelder denne transportkostnadsmetoden, da, bare for å vise dere litt. Her har dere en stor database fra Nord-Amerika som brukes for eksempel av USDA Forest Service når de skal planlegge tiltak i sine verneområder. Og dette er da verdien av en aktivt rekreasjonsverdien, hva du vil til å betale utover det du har i dag av kostnader, for å drive rekreasjon en dag med disse forskjellige aktivitetene. Alt ifra å gå tur i skogen, $16, så ganger opp med 10 her, så er du på en måte over i kroner. Hvis du tenker på at i USA så har man jo større kjøpekraft av en dollar enn det valutakursen skulle tilsi. Hvis man bruker Big Mac-indeksen eller en annen kjøpekraftparitetsjustert valutakurs, så er det oppe i 10 kroner. Hvis den vanlige er jo 8. Så alt fra $16 til veldig høy for å rase rundt i terrenget med terrengsykkel. Da er det oppe i 1760 kroner på aktivitetsdag. Og de bruker da disse, dette har vi basert på veldig mange studier over mange år, så de bruker disse studiene når de skal se på, det er kostnader ved å tilrettelegge, for eksempel stier for terrengsykling. Hva er kostnaden med det, kontra hva nytten er i form av at det blir flere, som er flere dager på den type aktivitet. En annen metode er denne hedonisk prising. Det er jo hvor man går og ser på, særlig brukt på eiendomspriser. Så hvis man får velge mellom å bo et sted som er veldig høy støynivå fra først og fremst veitrafikk, eller et annet, så ville man jo helst unngå denne støyen, de aller fleste av oss. Og det vi gjør da er å se på hvordan folk oppfører seg i eiendomsmarkedet. Og hvis du korrigerer da for alle andre ting ved boligen som bidrar til at vi kjøper den boligen. Og hvis du ser på de studiene som er gjort da, så kraftlinjer der er nok litt forskjellig, litt avhengig av type kraftlinjer og hvor synlig det er, men der synker eiendomsprisen da med 1-38%, et veldig stort spenn. Men det er gode grunner til det spennet, for det er litt forskjellig, det er veldig forskjellig mellom en høyspent linje og en lokal linje. Når boligen ligger nær kraftlinjer. Veitrafikkstøy i Norge, da har vi samlet en data for 11 000 boliger og sett litt på hvor mye reduksjon i boligprisen får du. Mellom en halv og 1,5% får du reduksjon i boligprisen per decibel over 55 decibel. Hvis du har en veldig støyutsatt bolig, så kan du kanskje være oppe i 70 decibel, litt mer også. Så la oss si at det er 20 decibel høyere da, så da har du i midten av, hvis du har 1% reduksjon i boligpris per decibel, så har du 20% lavere boligpris. Og det er da å reflektere hva folk er villige til å betale ekstra for å kjøpe seg en bolig i et stille område. Og det er størst effekt i spredbygd strøk. Hvorfor er det sånn? I byen så er det bare 0,5% per decibel, på landsbygd er det 1,5%. Ja.
Vi er vant til støy. Ja, når du kjøper bolig i byen, så regner du med at det kommer til å være noe støy. Mens du flytter på bygda, så er kanskje en av grunnene til at vi har litt stillhet. Så det er det man burde forvente. Ja, jeg kan ikke plage dere med mer formler her. Det var litt økonometri. Man bruker da metoder for å... Man kunne jo sett på boliger som var helt like og sett på hva forskjellen i eiendomspris var. Det var bare støynivå som var forskjellig, men det finner man jo veldig lite av. Så du må korrigere da for alt annet. Altså, dette er jo noen av de andre forholdene som vi korrigerer for. Og beliggenhet er jo viktig, som vi vet. Så det er mange beliggenhets, både strukturelle forhold, som boligareal og avstand til busstopp og bysenter og skole og butikker og arbeid og sånt. Og det samme med naboforholdene da. Og også en rekke miljøvariabler. Er viktig. Så alle disse korrigerer man for når man ser på støy. Jeg skulle fortelle dere litt om en studie som ser litt på oljeutslipp. Bare for å illustrere denne når du spør om folks betalingsvillighet. Da tenker man seg at det finnes økosystemtjenesten, er den øverste bølga, denne grønne her, som går sånn. Den varierer jo naturlig over tid. Og så får man et oljeutslipp, og da raser jo økosystemtjenesten ned. For da får du jo skader på dyreliv, og du får olje på strendene og så videre. Men så vil jo da over tid, da er tid langs x-aksen her, da vil jo dette tas opp igjen naturlig, og går du inn med litt aktiv opprydding, så vil jo økosystemtjenestene tas opp tidligere. Så er dette arealet her da, dette midlertidige tapet her av økosystemtjenester, som man er ute etter å verdsette når man skal se på hva er skadekostnaden av et oljesøl. Dette kan jo brukes om det er skip eller oljeplattform eller hva det er. Det er jo en stor diskusjon oppe i Lofoten. Men det vi så på her var ifra skip. Og det er fordi at Kystverket kom og sa at vi gjør masse tiltak for å forbedre farledene. Som gjør at det blir mindre sjanse for oljesøl. Særlig ved at de motorene stopper og de driver i land hvis det er dårlig vær. Og forliser, og det er litt kollisjoner, men ikke så mye av det. Så ved å gjøre mange forskjellige tiltak som er veldig kostbare, så får vi en nytte for samfunnet at vi får redusert risikoen for oljesøl. Hva er nytteverdien av samfunnet av å redusere risikoen for oljesøl? Så det var for det vi gjerne bruker i våre samfunnsøkonomiske analyser, våre nytte-kostnadsanalyser av tiltak for å redusere oljesøl. Tiltak for å redusere risikoen for oljesøl fra skip. Så, og da må man jo se på hva slags utslippshendelser har vi. Så her har man, dette er jo faktisk utslipp i Norge, her har man en utslippshendelse, så må man se på hva gir av skade på naturen. Og mellom her så er det både utslipp, liksom type olje, når det skjer på året, vind og værforhold, natur og så videre, alt dette, vil jo medføre da at du kan få ulike type skade på naturen. Skjer det på våren, så vil det ha større effekt, for eksempel negativ effekt på sjøfugl. Så her har vi jo med oss både de som driver med oljedriftmodellering, ingeniørene, og vi har med oss de som kan mye om effekter på arter og oljesøl. For å se på hva slags skade på naturen, og så prøver vi å linke dette til disse økosystemtjenestene da, som vi snakket om. Og da må vi jo, dette er jo, det som er utfordringen er jo å presentere dette på en måte som folk skjønner. For dette er komplekst. Også få naturvitenskapsfolkene til å være med på at du må forenkle, sånn at dette er forståelig. Så bakgrunnen for dette var rett og slett å gi verdier inn i denne Kystverkets veileder for analyser som de bruker i sitt arbeid. Og da er det jo ikke sånn at vi bare springer rett ut og spør folk hva de er villige til å betale for å unngå dette oljesølet. Men da prøver vi å finne ut hvordan folk ser på dette i ulike deler av Norge. Vi modellerer denne spredningen av oljesøl. Vi har denne naturvitenskapelige rådgivningsgruppa. Vi gjør dette som internettpanelundersøkelser. Vi spør representative utvalg av panelene. Og vi har
sånne en-til-en-intervjuer, hvor vi sitter med folk og de fyller ut et sånt forslag til skjema som vi har lagd da, og ser og de snakker litt høyt om hvordan dette spørreskjemaet fungerer, når vi har fått over på et sånt nettbasert spørreskjema. Og så gjør vi prepilotundersøkelser, hvor vi tester ut på litt større utvalg, disse en-til-en-intervjuene, kanskje 10 stykker. Så har vi kanskje 50 på disse prepilotene. Og her gjorde vi en veldig stor pilotundersøkelse, 2500 personer. Det er unormalt stor pilotundersøkelse. Men de ville ha så sikre tall som mulig. Og så har vi da gjort en hovedundersøkelse på 5000 personer. Og vi har jo gjort endringer og revideringer underveis på grunn av dette, de resultatene vi fikk da. Rett og slett for å få fram at folk skjønner hva vi spør om. Og her ser dere, så vi har oljesøl, her hadde vi 4 oljesøl i denne pilottesten. Og så har vi sett på da, hvis det ble alt fra liten til en veldig stor miljøskade, hvordan folk ville verdsette de. For vi var litt interessert i å se på om, når de gjør tiltak ulike deler i Norge, er det sånn at folk i Oslo-området ser annerledes på det å unngå miljøskader og oljesøl i Oslo kontra Vestlandet kontra Nord-Norge? Eller har de like preferanser? For dette skal jo brukes i nasjonale analyser. Her var den tabellen da vi endte opp med etter mye, mye fram og tilbake for pilottesten. Så her, det vi fant ut var at folk bryr seg veldig om sjøfugl. Så da har vi, det er den ene kategorien, så, og de bryr seg om sel, som vi har sett på. Og så har de bryr seg om, selvsagt da, om hvor store deler av kystsonen som er påvirket av oljesøl. Og de bryr seg om annet liv i sjøen som kan påvirkes, fiskeyngel og skalldyr for eksempel. Og så ser jeg at hvis du setter i gang tiltak, så får du denne grønne her, da vil du bevare det som er. Men hvis du ikke har tiltak, og du får en liten miljøskade, så er det disse, den lyse gule her, det er den effekten du får. Og hvis du får en svær stor miljøskade, det kan du få litt avvist, det er råolje. Det første er kanskje sånn utslipp fra en fiskebåt, drivstoff. Mens dette er råoljetanker bortpå her, ganske mye. Og hvis du ser på den gule her, så står det at fuglebestanden i god forfatning. Så vi ser både på, selv om det dør 1000 fugl, så er den fortsatt i god forfatning. Så vi gir både informasjon om hvor mange som dør av disse fuglene, men også hva skjer med selve bestanden. Mens her borte så ser dere at her er det fryktelig mange som dør, 50 000, og det tar lang tid før de kommer tilbake. Det er 4 år. Og det er nok noen som vi oppdager oss, her var jo, det er jo noen av disse fugleartene som er mer utsatt enn andre. Så dette var Ytre Oslofjord, den tabellen som ble brukt der, skadetabellen, og andre skadetabeller for andre områder. Dette er den vi endte opp med i hovedundersøkelsen. Litt annerledes. For eksempel her så spør vi om hva det ville betale for stor miljøskade. Unnskyld, det er ikke det samme, men det er måten vi spør på. Så her får de se, her er utslippet, og den store skaden, den svært store miljøskaden, den der, mens alt er i samme farge, det er litt sånn trafikksignalfarge, fant ut at folk forsto grønt, da var det mer tiltak og ikke noe effekt, og så ble det verre og verre når det kom mer opp av rødt. Men det, her er den endelige tabellen, for vi oppdaget jo at dette her var for vanskelig. Dette er veldig forenklet, synes jeg, men dette er da litt bedre layout også. Dette var en bedre beskrivelse. Og så har vi også sagt noe om hva det tilsvarer. Vi ser på toppen her borte. Så dette er 20 tonn marin diesel, og dette er 20 000 tonn råolje. Så det er jo helt forskjellig hva dette vil bety. Da. Så her snakker vi om 190 kilometer forurenset kystlinje, og den kan brukes normalt etter 5 år. Mens hvis du har liten miljøskade, så sprer det seg kun til 20 kilometer, og du får det tilbake etter 1 år. Ja. Så her ser dere beredningskartene på hva svært stor vil innebære. Dette er jo
modellert etter et utstyr som faktisk var der fra noen år tilbake, sikkert noen som husker. Mens her var det kartet som jeg hadde utgangspunktet. Du ser på denne blå og grønne områdene her. Det skulle illustrere rekreasjonsområder, friluftsområder og områder som er viktige for biologisk mangfold, sånn som vi fikk fra miljømyndighetene. Det var viktig fordi jeg var vite om. Man viser seg at det ikke alle som bruker akkurat de områdene som er satt til side av friluftsområdene. Og på dette kartet så trodde folk at de blå områdene, for eksempel, som er viktige friluftsområder, at det var olja. Så det fungerte dårlig. Så derfor så har vi en mye enklere kart. Her er, som vi hadde jo, dette viser jo noen av disse slidene, så de viser jo litt om artene, og finner ut i hvor stor grad de kjenner til de. Vi viser litt om bruken av, dette er for Ytre Oslofjord, det er tilsvarende for de andre områdene. Bruken av områdene, som du ser her, er ikke olje, men det er tang. Og så tok vi to bilder, de borteste her. Dette er fra faktiske søl, og så dro de tilbake igjen, hvordan det så ut uten oljesøl. Så vanligvis tar vi jo liksom uten miljøeffekten, og så med miljøeffekten, her gjorde vi motsatt. Bare for å vise hva er det uten og med oljesøl. Og så viste vi også noen sånn ganske røffe bilder, men faktiske bilder. Hvor vi spurte folk, er dette for ille? Er det liksom, nei, dette var, det er jo sånn vi ser på TV, det er jo sånn det er. Ja, og så har vi jo da en sånn, hvor vi sier litt om disse forebyggende tiltakene, som Kystprosjektet har sett i gang. Og så sier vi at uten disse nye tiltakene, så vil det skje miljøskader fra oljeutslipp. Og at alle må for så vidt være med å betale. For man tenker seg, nei, jeg vil ikke betale for dette her. Dette er jo skips. Det er jo skipet, de som eier skipene som skal betale. Men myndighetene er inne. Men det vi ber de tenke gjennom, det er jo på en måte hva det er verdt for deg og husstanden din å unngå hver av disse fire miljøskadene. Og da feider vi ut de andre og spør, her er det spørt om liten, og så får de jo tilsvarende for middels stor og svært stor. Og så er betalingsvilligheten, som er en skala fra 0 til 12 000 kroner, eventuelt mer, og for å unngå en liten miljøskade. Da må de flytte denne kursoren. Men legg merke til at den ikke står på 0. For da er det mange som bare raser videre. Her må du fysisk flytte den til 0, da, sånn at du får skilt mellom de som ikke... Så har du... Ja, skal vi se. Så spørres du da samme for middels miljøskade, og videre for de andre. Og så etterpå så får de da... her står det hva det er oppgitt på de fire forskjellige, så får de spørsmål om de vil revidere de beløpene. Og her er de fire... så du hadde fire i pilotundersøkelsen, og fem sånne skadesteder i den andre. Og her har du betalingsvilligheten. Dette er betalingsvilligheten for liten, middels, stor og svært stor skade. Og de er villige til å betale mer for høyere for å unngå større skader. Det er som det bør være, og det er ganske høye beløp. Det er engangsbeløp da, per husstand. Og den er lik i alle områder, unntatt i Nord-Norge. Det er den øverste her. Og dette er fra hovedundersøkelsen, samme fant vi piloten. Folk i Nord-Norge ville til å betale mye mer for å unngå miljøskade. Så det betyr jo at når vi da skal sette i gang tiltak og skal se på nyttesida, så må det legges inn større verdier i Nord-Norge enn for resten av landet. Og her ser dere de røde og grønne her, det er jo betalingsvilligheten for de som har null betalingsvillighet. Og det er alltid noen som sier at jeg ikke er villig til å betale noe, men du ser her at det er jo de blåe her, så det er en 70-80% som er villig til å betale noe. Over null, men så har du da kanskje rundt 20% som ikke er villige til å betale noe, og det er jo helt greit, i den forstanden hvis det ikke betyr noe for dem og unngår det. Men hvis de protesterer, som er de grønne her, altså de sier at nei, myndighetene får betale. Så her har du, her ser dere fordelingen, vi spurte også hvorfor er du ikke villig til å betale noe, vi spurte også hvorfor du var villig til å betale, men dette er hvorfor du ikke er villig til å betale noe,
Og da ser dere at for eksempel her så er det mange som synes at den her beredskapen var bra nok som den er, så det var ikke verdt noe for de å risikoen, de var ikke verdt noe for de å betale noe. Mens den der de ikke har råd, det er jo også reelt nok. Men hvis de synes skattenivået er for høyt, så får vi jo ikke fram. Da kan de vilje til å betale noe for å unngå det, men at de protesterer fordi skatten er for høy. Ja, jeg tror ikke, nå ser jeg at tiden går her, men vi har gjort noe tilsvarende for barskogverneplanen i Norge, for å se litt på hvordan her er 1,4% er de røde prikkene, 2,8 var det i 2014. Og her er det hvis det er 4,5 og 10. Og det er 10 miljøverne gjerne ville ha. Men på den tida her vi gjorde en undersøkelse, så var det 2,8 som var målet. Og det vi fant her var jo at vi sammenlignet med kostnaden av vernet, betalte kompensasjon til huseierne. Og ja. Så ja, jeg tror vi skal gi oss der.